Jeg er på Nordstrand I Oslo. I et av byens beste strøk bor en tidligere lærer, lovsangsleder og plateartist, som akkurat nå litt nervøs. Hallo. Hei, det en fin Nordstrand, tror jeg. ja. Egil. Henke. Du, dette har jeg gledet meg til. Dette har jeg gruet meg til. Gruet meg? Veldig. Nei. Men det jo det at når noen ringer på, så må jeg jo lukke opp. Dette jo ikke noe gruset. Jo, det jo det. Nei da. Jo. Wenche debuterte som plateartist med låten Panic I 2003. Siden har det blitt fire album og flere store hits. Tobarnsmoren fra Birkeland på Sørlandet har deltatt både I Skal vi danse og det store korslaget på TV 2, og hun har jobbet som lærer og vært lovsangsleder I en menighet I Oslo. I dag skal vi møte en jente som har regnet seg som en kristen hele livet, men som slett ikke liker å snakke om troen sin. Liker du å snakke om troen din? Nei, jeg liker ikke å snakke om troen min. Hvorfor ikke det? Jeg vet ikke. Det egentlig veldig rart, for jeg liker jo troen min, og jeg liker å snakke. Så det at Men du liker ikke å snakke om tro? Nei. Dette en terskel for deg? Det en veldig terskel, høy. Kjempehøy. Hvorfor det så vanskelig for deg? Det var kanskje ikke tro som folk vil at jeg skal tro, eller sånn som jeg forventer. Nei, sånn som jeg tror at de forventer at jeg skal tro det. Og jeg har nok alltid vært litt for opptatt av hva folk syns og tror om meg. Jeg begynte å tro lenge før jeg visste hva det var, fødtekrinsen. I hvilket år? I 1978. Skal vi da skrive 1978? 35 år gammel. Jeg minst av tre jenter. Jeg har mor, far og, altså mor, far, og så tre små piker. Født inn I en fantastisk god familie, det kan jeg på en måte vise med et hjerte der. En veldig, veldig god familie. Ja. Vi nok litt der. Fra født og oppvokst på bygda. Birkeland heter det. Verdens fineste lille bygd. Er du ofte hjemme da? Nei, dette ikke hjemme. Nå du ikke hjemme lenger, vet du. Men det jo egentlig det. Det jo det som... Der. Det dette som liksom hjemme. Birkeland ligger midt I Bibelbeltet på Sørlandet, og vår reise skal gå til det lokale bedehuset I bygda. En kort kjøretur fra Kristiansand. Første gang jeg hadde med meg mannen min hit, så sa jeg til han at det så lite kvarter. Men vi må vel regne med gode 20 minutter. Det ikke mer? Det ikke mer, altså. Det veldig kort. Det kommer helt an på hvilket tempo du velger å kjøre I det, selvfølgelig. Når du nå velger å ligge I 30, så kan du jo ta en stund. Nei, hvis du tenker at vi har en time på oss nå, så... Nei, nå var jeg. Det har du gjort, altså. '78, Birkeland. Ja. Nydelig bygd. Født, og så ble vi døpt. Ja. Der, se, nå ble vi døpt der. Ja, og da det søndagsskole. Søndagsskole. Og da fikk man jo sånne små hjerter og sånne små fisker. Søndagen var på en måte var mye bedhus og kirke. Hele familien til Wenche var engasjert I bedhusmiljøet I Birkeland. Og mye av Wenches barne- og ungdomstid gikk med til møter og aktiviteter på bedhuset. Hei! Åh, det var hyggelig, altså! Ja. Du minnser på Egil? Hei, Egil heter jeg. Hyggelig lyst på deg. Olav heter. Takk skal du ha. Deg som sjefen på bedehuset? Nei. Men du åpner opp for oss? Ja. Takk skal du ha. Vi kan gå først. Jeg sa til deg at kanskje det lukter brent. Birkeland en vidunderlig fin bygd med mye fine folk. Masse ressurser, mye sånn dugnad, sånn blide folk, og alle kjenner alle. Og det jo veldig herlig, på godt og vondt. Før var det et kors der, med et sånn kors som lyste. Det nok de samme kortrappene som vi har stått på. Så herlig. Det jo veldig masse her. Vi var jo flere ganger I uka. Det trygt og godt, samtidig som du blir litt sånn enten eller. Og det synes jeg veldig vondt. Det at man enten gikk du på bedehuset og kirka, eller så var du med på fest, for eksempel. Og så fikk man liksom ikke lov å gå mellom. Og det synes jeg var litt sånn dumt. Og når kom disse tingene opp? De kom vel sånn på ungdomsskolen, det man liksom begynner
å gå på diskotek eller hva man gjør, og i det man på en måte blir medlemmer som tennlag og skolelag og det ble alle de tingene. Jeg ble det, ja. Og da hadde jeg en liten peak, altså det var rett opp her, for da ble jeg var PR-sjef. Her var jeg rett og slett en PR-sjef. For det kristne skolelaget? Det er helt korrekt. Så da måtte jeg virkelig stå for troen min. Og det ble jo ikke akkurat lettere å få lov til å gå på diskotek eller på fest, når man da sto som PR-sjef. Nei, det inn der, det. Men her hadde vi tennlaget. Her hadde vi tennlaget. Du stod pianoet der, og jeg skal si at jeg faktisk spilte litt til sangene for ropte ut. Jeg gjorde det. Gjorde det? Jeg gjorde det. Så det ønsker jeg velkommen, og så satt man her. Her har du ikke forandret meg seg. Dette er din konfirmasjonsbibel. Ja. Nei, jeg fikk nok enda før det, som du ser på skriftet. Det fikk jeg nok veldig tidlig. Benke Knutsson. Dette fikk jeg pinsevennene mine, som Gud er kjærlighet. For dere hadde veldig mange som klistermerker. Og vi gjør det. Det var så koselig. Disse bildene. Ja. Og vet du hva det verste er? Jeg tror at det er... Nei. Men inn på noen av de der, så må jeg være så ærlig at det står Åsne og Tone og Hege på. Det er søstrene mine og søskenmannene mine. Så har jeg stjålet sånne fine bilder for å ha flere i min egen bibel. Tenk det! Så det er en bibel full av tjuvgods? Det er tjuvgods i bibelen. Det er jo helt... Det går ikke an. Men, men. Og nå kan du ikke ta det ut, for dette, ja, ja, det er helt krise. Jeg måtte være kristen nok, jeg måtte ha mange. Er det lov å stjele for en god sak? Ja, og jeg følte det var en god sak, det var min egen bibel. Det var mitt eget renommé. Ja. Først stjeler, og så juger du. Ja, jeg gjør vel det. Men det er jo ikke meningen. Jeg føler meg presset til å stjele og til å juge. Nei, det var litt tøys. Jeg føler meg ikke presset til å stjele. Det er mer enn noe jeg har lyst til. Dette blir bedre. Nei, jeg har ikke det. Jeg gjør det ikke med vilje. Det er ikke med overlegg. Jeg vet ikke det med de glansbildene i Bibelen. Jeg vet ikke helt. Det tror jeg faktisk var med overlegg. Men det med å lyve, det er jo faktisk en liten ting som dette ble kanskje litt rart, men hvor jeg føler at av og til så gjør man det, i stedet for å være åpen om ting, i forhold til det, er du kristen, sånn og sånn, og det lever riktig som en kristen, hva nå det måtte være, hvis jeg skjønner. Og det synes jeg er skummelt, og kanskje er jo derfor jeg synes det, men det var ikke alltid jeg hadde lyst til å være en del av den gjengen da, som hadde ikke lyst til å bli identifisert med de som var så himla, som passet inn. Så det var lettere, og da hadde jeg mer lyst til å være en del av den gjengen som ikke var helt innenfor firkanten. Da har hun nesten ikke grenet. Er det ikke vi som slo på lyset? Det var oss som slo på lyset. Når Wenche er ferdig med ungdomsskolen, flytter familien til USA. Foreldrene har fått jobb på Sjømannskirka i Houston, og Wenche blir med. Oppholdet i USA skal komme til å forandre Wenche. Derfor har vi nå en peak. Jeg vet ikke om det er trosmessig eller livsmessig, det. Men jeg vil gjerne på en måte gjøre sånn, da. Oi, nå er vi på vei opp, altså. Se, nå går vi så opp, for da flytter vi da til Houston, Texas. Jeg er 15 år, og jeg får lov til å... Og det er kanskje det viktigste for meg. Jeg får lov til å være akkurat den jeg vil være. Vi kom liksom den 13. og jeg skulle begynne på skolen 15. Og de hadde jo mer enn nok med å liksom innlogere seg på en ny sjømannskirke. Og så var det sånn, ok, vi henter deg klokka 4. Og så kunne jeg gå inn der, tenkte jeg, nå kan jeg gjøre hva jeg vil. Nå kan jeg begynne på nytt. Jeg kan si at jeg liker å synge, jeg kan si at jeg liker å danse. Jeg kan gjøre hva jeg vil. Og så gikk jeg inn på den skolen og kjente meg som en sånn, jeg er verdens heldigste som nå får starte på nytt. Og så gjorde jeg det. Begynte i kor, jeg var cheerleader, jeg var danser. Cheerleader? Jeg var cheerleader. Det betyr sånn duske. Kortkjørt dusker, kunne du aldri gjort på. Altså, og jeg tenkte sånn, du skulle sett meg nå. Og der sto lille frekna med bittes, ja. Og opp og var på deiter og koset meg glugg. Og fikk lov å på en måte bare bestemme meg selv. Det var ikke, og de to søstrene mine ble igjen i Norge, så det var bare meg og mine foreldre. Og så... Og der blomstret du ut, altså. Ja. Der kom dette fram som...
Ja. Dans, musikk, sang. Wenche kommer tilbake til Norge, og nå begynner hennes musikalske karriere. Hun går musikklinja på videregående og blir etter hvert oppdaget som artist. Wenche fortsetter å ha et forhold til Gud, derfor begynner hun på bibelskole og fungerer som lovsangsleder i Storsalen menighet i Oslo. Men så kommer det store nederlaget. Eva, hvis du da skal ta det kronologisk, ja, så kom det litt, ja, kom vi kom hit, vet du. Så bodde jeg i Oslo, så fikk vi en ganske sånn, både trosmessig, menneskemessig, følelsesmessig, selvtillitsmessig. Her? Ja, her. For da skilte jeg meg. Jeg var gjennom en skilsmisse, og det var så vondt. Og det var så vanskelig å gjøre det både med tanke på at man da er en kristen som ikke skal det. Tenk på alle som ble involvert i det, som ble såret av det, som måtte bli med på det. Og jeg synes det var vondt selv. Du har vært gift i 4-5 år. Det har gått til rådgivning nesten like lenge, hvis du skjønner. Så vi prøvde, vi fant liksom ikke helt måten å gjøre det på. Men hvor var Gud når dette skjedde? Ja. Og hvordan forholdt du deg til Gud og han til deg? Da må jeg faktisk gjøre sånn. Fordi at livsmessig, jeg følte at nå får jeg ingenting til. Tenk at jeg gikk hen og følte meg som den eneste første som hadde skilt meg noen gang. Og hvorfor måtte jeg gå hen og gjøre det? Alt ble litt så vondt. Samtidig som jeg kjente på det du spurte meg i sted. Tror du at Gud har omsorg for deg? Tror du han er glad i deg? Fortsatt hadde jeg den den opplevelsen, eller følelsen av at Gud hadde det ok med deg? Ja. Det ble veldig tydelig for meg når jeg elsker mest når jeg fortjener det minst, for da trenger jeg det mest. Så, du sluttet å gå på gudstjenester også? Ja, jeg sluttet i Storsalen. Rett og slett. Gikk litt i St. Olavs katedralen. Der er det noen veldig sånn fine messer, så jeg fant ut at der kunne jeg gå og sitte helt alene i katolske. For de har sånn fader vår messe hver dag klokka 6. Så jeg gikk innom dit. Korset meg, satt og hørte på de i messe. Synes det var deilig, fant et ro der. Og så fant jeg liksom min egen... Dit gikk du? Dit gikk jeg. Så, og det fortsatte meg lenge. Bare meg, så gikk jeg inn der klokka 6 hver dag og var på messe. Hver dag? Ja, periodevis, eller i en periode. Ja, så ikke bare en søndag av og til? Å nei, og ikke på søndager. På mandag til fredag. Gikk du på fader vår messe? Det var i hvert fall det da. Hver dag ettermiddag klokka 6 var det fader vår messe. Så gikk jeg der. Så, gikk. Ingen kjente deg? Ingen kjente meg. Kontrast for deg å være lovsangsleder i Storsalen, hvor du sto foran forsamlingen, og det å komme inn her og sette deg bakerst og være stille. Ja, jo, det var kanskje et enda nærmere møte når man kommer inn bakerst og setter seg ned, enn når man står og vet hva neste sang er, og håper den overgangen der går fint. Var det godt å vite at det var få her som kjente deg? Ja, veldig. Var det? Kjempedeilig. Bare sånn at man kunne riste der seg litt og tenke, men det er jo ikke Knutson som sitter her, det er ikke Plator som sitter her, det er jo bare meg, bitte lille damen, som sitter her. Og det har jo ikke noe med hva du driver med, eller hva du har gjort, eller vi er jo bare mennesker. Jeg synes det er så vanskelig med tro, Egil. Er ikke det fint at det er noe som er større enn oss? Jo, det er det som er så fint. Altså, det er deilig å tro på noe jeg ikke skjønner helt fullt ut. Ja, det er det jeg egentlig tenker. Ja, at jeg kan ikke, jeg bare skjønner det ikke helt, og det er så godt. Og jeg kan ikke regne meg frem til et svar. Nei. For det er ikke så god på det.
Var det i denne perioden du skrev melodien på Fader vår? Det var akkurat den perioden. Var det? Mm. Men da visste jeg ikke at vi skulle skille oss. Og jeg satte meg ned, og jeg tror jeg grein i tre kvelder på rad, for dette ble så sterkt for meg. Og måtte, ok, Fader vår du som er i himmelen. Og den bønnen om igjen, om igjen, om igjen, for å sitte og finne melodi til den. Og jeg strevde så veldig, veldig med det. Og så gikk jeg ut en kveld og tenkte, ah, nei, det er ikke sikkert jeg skal gjøre det. Det er sikkert ikke, de vet jo ikke at jeg skal gå an og gjøre skam på alt. For dette skulle Storsalen bruke i et liturgisk ledd i gudstjenestene sine. I gudstjenestene sine. Og så gikk jeg en runde med meg selv, og jeg gikk en tur, og så satt jeg meg ned, og jeg lurte på meg, jeg drakk et glass rødvin, satt med meg gitarren min, og så kom hele melodien sånn, plup. Jo, dette skal du gjøre. Du skulle lage den melodien, ikke tenk på det. Nå fikk du spørsmålet, jeg har lyst til at du skal lage melodien. Så kom hele sånn på 1, 2, 3, så kunne jeg bare skrive den her, og så... Og så var det liksom den det skulle bli. Og det er så rart også... Den har du jo brukt i mange år. Det har det. Og det er i grunnen litt fin, og jeg kan høre mine... Kan du nynne den, eller synge den? Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holde hellig. La ditt rike komme, la din vilje skje, her på jord som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, forlat oss vår skyld, som vi forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, frels oss fra alt som er vondt. For riket er ditt, og makten er din. All æren er din, i evighet. I evighet. Amen. Hvis du tenker deg at du på en måte forlot gudstjenestelivet i Storsal, gikk på Fader vår-messene. Mm. Er det noe gudstjenesteliv eller noe kirkeliv for Wenche Knutson nå? Ja, skal vi se. Vi fikk gifte meg, fikk to barn. De ble døpt her. Mm. Mm. Vi har en husprest. Som har gifta oss og døpt barna våre. Og så har vi bosatt oss rett ved siden av kirka. Ja. Nordstrand kirke er jo veldig rett nærmere. Og den er fin. Der er det veldig fine folk. Ja. Så det er rett og slett Wenche Wold. Og også da Wenche Knutson faktisk går begge to i den kirka der. For hun driver nå og kombinerer det. Synger i kirka hver julaften for eksempel. Det har jeg gjort de siste 4-5 årene. Gjør du? Jeg gjør det. Og går i familiekoret når vi får mulighet til det. Jeg synes liksom at, og det kan jo bare være meg som har forandret meg siden her, men jeg synes at vi virker som at vi bryr oss mer om hverandre. De menneskene jeg omgir meg med, bryr seg oppriktig om andre. Det synes jeg er så fint. Jeg liker å kose meg. Det gjør du. Mm. Gjør du det ellers i hverdagen? Jeg gjør det... Jeg korser barna mine. Barna? Jeg korser barna mine. Når jeg skal legge meg når de har lagt seg, og jeg skal gå inn og så bare som den siste sånn galant, så korser jeg av dem, tenker jeg. Det er hvertfall ikke noe galt med det. Så har det vært fint å være sammen med deg. Reisen hjem med deg. Jeg tror den skilles. Eller at vi skal reise hver vår vei, holdt jeg på å si. Det ble litt spesielt. Vi kom i sammen, egentlig. Skal du gå fra meg? Ja, takk for det.
Du, all verden, møtt tanta mi, har du. For en tur vi har hatt, Egil. Ja. Et kort, men veldig intenst forhold. Jeg får deg en klem nå. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha. I like måte. Du er god, vet du. Det var en sånn kirkekor som stod og sang. Det var ganske gøy. Det var bare en vanlig sånn messe.